Prime logger inn igjen. Vårt enorme energibehov har blitt kritisk. Heldigvis har Teletron 1 oppdaget en kilde til Energon på denne uregistrerte planeten. Men vi har ankommet overflaten uten å finne noe. Ingen tegn til Energon eller liv. Teletron 1, bekreft dine avlesninger av Energon. Bekreftet. Det finnes spor etter Energon i umiddelbar nærhet. Da må vi fortsette å lete. Vi kan dekke mer areal hvis vi sprer oss. Grimlock, bli med Bi og let over den høyden. Vær forsiktig. Vi møtes her om 20 astrosykluser. Mottatt. Teletron 1-sensoren må ha gjort en feil. Det må finnes en kilde til signalet. Kom, vi leter nærmere. Jeg vet ikke, men jeg må si jeg holder på å sprekke. Sprekker, skjønner du? Kom igjen da, det var bra den da. Åh, det er bare enda en bunnløs sjakt. Kom igjen, Bumblebee. Altså, kanskje Optimus hadde mer flaks enn oss? Optimus hadde digget den vitsen. Grimlock? Hei, Grimlock! Grimlock! Åh, skrap. Han er borte, Optimus! Grimlock og jeg lette borte ved en sprekk, og så snur jeg meg i ett sekund! Grimlock, kom inn! Det er ikke likt Grimlock å ikke svare. Bumblebee, still om radaren din fra Energon til å lete etter Autobot-signaler. Hei, det kom opp nå! Kanskje det er Grimlock? Det var her han forsvant. Kanskje han falt? Men jeg tror kanskje ikke jeg hørte noe dunk. Bi, se hvor du tråkker. Bakken begynner å riste. Greit, Optimus. Kanskje vi bør flytte oss til noe Grimlock! Hvor ble det av? Hvem er det du snakker om, Grimlock? Hulemonstre! Jeg sverger på at de akkurat var her, og er motbydelige.